Hei, velkommen til dyrehagen vår. Hei, takk. Dette stedet er veldig fint. Hyggelig å høre. Har du vært her før? Nei, dette er mitt første besøk. Så flott. Hva slags dyr liker du best? Jeg liker giraffer veldig godt. De er så høye. Ja, mange barn elsker giraffene våre. Giraffen her heter Marius. Så søtt navn. Hvor gammel er Marius? Han er 6 år gammel nå. Hva spiser giraffene om dagen? De spiser blader, frukt og grønnsaker. Har dere flere populære dyr i dyrehagen? Ja, løvene er også veldig populære. Folk liker å se dem hvile i solen. Har dere noen norske dyr også? Ja, vi har elg og ulv fra Norge. Elg er majestetiske dyr. Jeg har sett dem i skogen. Det er sant. Mange liker å se elgen her. Er det lov å mate dyrene? Nei, dessverre. Det er ikke lov for besøkende. Vi må passe på at dyrene får riktig mat. Forstår jeg. Er det noen dyrefôringsshow? Ja, hver dag 2:00 mater vi pingvinene. Pingviner er morsomme å se på. Ja, de svømmer veldig raskt. Hvilket dyr liker du best her? Jeg liker elefantene. De er smarte og snille. Har dere elefantbarn? Ja, vi har en elefantkalv som heter Nora. Så koselig. Kan jeg ta bilder av dyrene? Ja, det er lov, så lenge du ikke bruker blits. Tusen takk for praten. Jeg gleder meg til å se mer. Vær så god. Kos deg i dyrehagen og ha en fin dag. Hei! Så mange fargerike boder her i dag. Ja, det minner meg om barndommen min i Bergen. Virkelig? Jeg elsket å gå på tivoli som barn. Samme her. Favoritten min var sukkerspinn. Jeg også. Mamma kjøpte alltid sukkerspinn til meg. Husker du karusellene? Jeg ble alltid litt svimmel. Ja, jeg var litt redd for pariserhjulet. Men jeg torde alltid til slutt. Det høres ut som meg. Pappa måtte alltid sitte med meg. Syns du berg-og-dal-bane var gøy? Jeg syntes den var litt skummel, men veldig morsom. Broren min likte å vinne bamser i spillbodene. De spillene var vanskelige, men jeg vant en gang en liten bjørn. Jeg var så stolt hele den dagen. Kult, jeg vant bare små premier, som nøkkelringer. Det var spennende å prøve lykken. Ja, og alle lysene om kvelden var magiske. Jeg elsket lyden av musikk og latter fra folk. Min familie spiste alltid pølser og is når vi var på tivoli. Vi også, og candyfloss selvfølgelig. Noen ganger fikk jeg ballonger også. Ballonger er fine. Jeg mistet alltid min i vinden. Det er trist. Jeg pleide å knyte min fast til jakken. Har du noen morsomme minner fra tivoli? En gang klatret jeg feil og falt av en liten klatrevegg. Men heldigvis landet jeg på matten og lo bare. Heldig du ikke slo deg. Jeg snublet ofte da jeg løp i glede. Tror du tivoli føles like magisk nå som voksen? Det føles annerledes, men fortsatt veldig koselig. Jeg tror minnene gjør det ekstra spesielt. Enig, jeg blir alltid glad av å komme hit. Vil du kjøpe sukkerspinn sammen nå? Ja, det vil jeg gjerne. La oss gå. Hei, bilen min lager rare lyder. Kan du hjelpe? Hei, så klart Ingrid. La meg se under panseret. Tusen takk, Ola. Jeg er litt bekymret. Det er ingen grunn til bekymring. Når var siste service? Det var for 6 måneder siden, tror jeg.
Det er på tide med oljeskift og filterskift da. Må jeg bytte olje så ofte? Ja, for å holde motoren i god stand. Hvordan vet jeg når jeg skal bytte olje? Sjekk oljenivået hver måned. Skift olje årlig. Ok. Hva med bremser? De kjennes litt svake. Godt at du sier det. Jeg skal sjekke bremsene dine. Er det dyrt å fikse bremser? Det kommer an på hva som må gjøres. Ofte er det ikke dyrt. Hva skal jeg ellers passe på? Sjekk lufttrykket i dekkene en gang i måneden. Jeg har aldri gjort det før. Er det vanskelig? Nei, det er lett. Jeg kan vise deg hvordan. Det hadde vært fint. Trenger jeg spesialutstyr? Nei, de fleste bensinstasjoner har måler for lufttrykk. Flott. Hva med spylervæske? Fyll på spylervæske når det trengs, spesielt om vinteren. Er det viktig om vinteren? Ja, fordi det ofte er mye skitt og salt på veien. Bør jeg også vaske bilen ofte? Det er lurt, særlig om vinteren. Salt kan skade lakken. Skal jeg vaske undersiden også? Ja, det beskytter mot rust. Hvor ofte bør jeg skifte vindusviskere? Bytt dem en gang i året, helst før vinteren. Er det annet vedlikehold jeg bør vite om? Sjekk lysene jevnlig og bytt pærer om nødvendig. Takk, Ola. Nå føler jeg meg mye tryggere. Bare hyggelig, Ingrid. Si ifra hvis du trenger mer hjelp. Det skal jeg. Ha en fin dag. Ha en fin dag du også. Hei, for en fin hage du har, Per. Takk, Kari. Jeg liker å jobbe i hagen. Jeg tenker på å starte en liten hage selv. Det er en god idé. Har du plantet noe før? Bare noen urter på kjøkkenet, men ikke ute. Det er en god start. Urter er enkle å stelle. Hvilke planter er lettest å holde for nybegynnere? Jeg anbefaler jordbær. De vokser lett og smaker godt. Jordbær høres supert ut. Hva med blomster? Ringblomst og solsikke er også veldig lettstelte. Kjempefint. Hvor ofte må jeg vanne dem? 2 ganger i uken er ofte nok, spesielt om våren. Det klarer jeg. Må de stå i sol hele dagen? Ja, de trives best med mye sol. Bra å vite. Hva slags jord bør jeg bruke? Vanlig plantejord fungerer bra for det meste. Har du noen tips mot ugress? Dekk jorden med bark eller gressklipp. Smart. Hva med hageverktøy? Trenger jeg mye? Nei, en liten spade og en vannkanne holder i starten. Takk, Per. Nå føler jeg meg mye tryggere. Bare hyggeligere, Kari. Husk å ha det gøy i hagen. Er det dyrt å kjøpe frø i Sandnes? Nei, de koster ikke mye. Hagesenteret har stort utvalg. Skal jeg så frøene nå, eller vente til sommeren? Du kan så dem nå, da får du blomster tidligere. Det passer fint. Jeg liker å se ting vokse tidlig. Ja, det er moro å følge med hver dag. Barnebarna mine kan kanskje hjelpe til. Det er en flott aktivitet for barn også. Takk for alle tipsene. Jeg gleder meg til å begynne. Bare spør hvis du trenger mer hjelp. Lykke til, Kari. Hei, Anna. Har du kjøpt noe på nettet i det siste? Hei, Erik. Ja, jeg bestilte klær på nettet i går. Å, spennende. Hvorfor handler du online? Det er veldig enkelt, og jeg slipper å gå til butikk. Jeg kan handle hjemme i stua med kaffen min. Det er sant, du sparer mye tid. Men noen ganger liker jeg å prøve klær først. Ja, det er en ulempe. Størrelsen kan være feil.
En gang fikk jeg en jakke som var for liten. Hva gjorde du da? Jeg måtte sende den tilbake, det tok lang tid. Retur kan være litt stressende, ja. Men det er ofte billigere å handle på nett. Ja, det finnes mange gode tilbud og salg. Har du noen gang blitt skuffet over kvaliteten? Ja, jeg bestilte sko, og de var ikke som bilde. De var også litt ubehagelige å bruke. Det er risiko, men jeg liker å lese vurderinger. Andre kunder skriver ofte nyttige kommentarer. Ja, jeg sjekker alltid stjerner før jeg kjøper noe. Liker du å handle elektronikk på nettet? Ja, det er ofte billigere. Jeg kjøpte PC-en min slik. Men jeg måtte vente i 4 dager på levering. 4 dager er ikke så ille, jeg har ventet lengre. Noen ganger kommer pakken fort, andre ganger sent. Sant. Jeg har fått pakker fra Oslo på 1 dag. Men til Bergen tok det nesten en uke. Hva handler du helst på nett? Jeg kjøper ofte bøker og sko, og du? Ofte elektronikk, men jeg liker å kjøpe gaver også. Online shopping er praktisk, men butikken har sin sjarm. Ja, men i dag koser vi oss i stua med netthandel. Hei, Ingrid! Har du prøvd meditasjon før? Hei, Lars. Nei, jeg har aldri prøvd det. Gjør du det? Ja, jeg begynte å meditere for et år siden. Oi, hvorfor startet du med det? Jeg hadde mye angst og følte meg ofte deprimert. En venn anbefalte meditasjon for å roe ned. Virker det bra? Får du det bedre nå? Ja, jeg føler meg mye roligere enn før. Så fint å høre. Hva gjør du når du mediterer? Jeg setter meg stille, lukker øynene og puster dypt. Noen ganger bruker jeg rolig musikk i bakgrunnen. Er det vanskelig å holde fokus? I begynnelsen var det vanskelig, men det blir lettere. Hvor lenge pleier du å meditere? Vanligvis 10–15 minutter hver morgen. Wow, det tar ikke så lang tid. Trenger jeg noe utstyr? Nei, du trenger bare et stille sted å sitte. Har du noen tips til en nybegynner? Start med korte økter og vær tålmodig med deg selv. Om tankene vandrer, bare fokuser på pusten igjen. Det høres enkelt ut. Tror du det kan hjelpe alle? Jeg tror de fleste kan få det bedre med meditasjon. Har du brukt noen apper eller videoer? Ja, jeg bruker en app som heter Headspace på norsk. Kult! Jeg har hørt om den appen før, faktisk. Det finnes også mange gratis videoer på YouTube. Hva føler du etter en god meditasjon? Jeg blir avslappet og tenker klarere resten av dagen. Det høres fristende ut, Lars. Jeg har ofte mye stress. Du bør prøve, vi kan meditere sammen en dag. Gjerne, kan vi starte i morgen tidlig her i stua? Ja, det passer fint for meg, 8:00 kanskje. Perfekt. Takk for at du deler, Lars. Bare hyggelig, Ingrid. Jeg gleder meg til i morgen. Hei, velkommen, Ingrid. Hvordan har du det i dag? Hei, jeg har det bra, takk. Litt vondt i ryggen. Jeg forstår. Jobber du mye foran en datamaskin? Ja, jeg sitter ofte på kontoret i Oslo. Hvor lenge sitter du vanligvis hver dag? Kanskje 8 timer, noen ganger mer. Det er ganske mye. Tar du pauser iblant? Ikke så ofte, jeg glemmer det noen ganger. Det er viktig å bevege seg litt i løpet av dagen. Ja, jeg vet det, men det er lett å glemme. Langvarig sitting kan gi stiv nakke og ryggsmerter.
Jeg kjenner det ofte i korsryggen og skuldrene. En god stol hjelper, men variasjon er viktigst. Har du noen gode tips til øvelser på jobben? Ja, prøv å reise deg opp hver time og gå litt. Du kan også strekke armene over hodet. Det høres enkelt ut. Jeg skal prøve det. Super. Husk å rulle skuldrene forsiktig bakover. Skal jeg gjøre det ofte? Gjerne 2 til 3 ganger i timen hvis du kan. Takk for rådene. Blir ryggen min bedre da? Ja, det hjelper mye på sikt. Litt bevegelse hver dag. Noen kollegaer står og jobber. Er det lurt? Det kan være bra, men variasjon er viktigst. Jeg har en ergonomisk stol hjemme. Det er flott. Bare husk å bruke den riktig. Jeg prøver å sitte rett, men glemmer det noen ganger. Mange gjør det. Sett gjerne en påminnelse. Det skal jeg gjøre. Hva med trening etter jobb? Enkle øvelser og turer ute hjelper kroppen. Jeg liker å gå ved Akerselva om kvelden. Perfekt. Frisk luft og lett aktivitet er veldig bra. Tusen takk for hjelpen og gode råd. Bare hyggelig, Ingrid. Lykke til med øvelsene. God morgen, hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Hei, jeg vil gjerne kjøpe noe til frokost. Vi har mange ferske bakevarer her. Hva liker du? Jeg er veldig glad i rundstykker og søte bakverk. Rundstykker er alltid populære, spesielt om vinteren. Å ja, hvorfor det? Mange liker varme rundstykker når det er kaldt ute. Vi selger ofte kanelboller om vinteren også. Kanelboller høres deilig ut. Er de ferske i dag? Ja, vi baker dem hver morgen. Vil du ha en? Gjerne. Hva med sommeren? Hva selger dere mest da? Om sommeren liker folk friske bær og lysebrød. Bruker du lokale bær i baksten? Ja, vi får jordbær og blåbær fra gårder i nærheten. Så fint. Jeg elsker brød med blåbær. Blåbærbrød er veldig populært fra juni til august. Vi lager også eplekake om høsten. Vil det si at eplekake er best om høsten? Ja, norske epler er best da. Mange vil ha eplekake. Jeg har ikke smakt eplekaken deres ennå. Den er saftig og god. Jeg anbefaler å prøve et stykke. Takk for tipset. Hva liker barna best? Barn elsker boller med sjokolade hele året. Vi lager også små kaker til bursdager. Det høres ut som dere har noe for alle. Ja, vi prøver å ha litt til hver smak. Hva selger dere mest på høytider? I påsken er appelsinboller populære. Til jul baker vi pepperkaker og lussekatter. Jeg vil gjerne prøve en lussekatt neste gang. Det må du. Nå vil du ha kaffe til kanelbollen. Ja, gjerne. Tusen takk for all hjelpen. Det var bare hyggelig. Ha en fin dag. Hei, Kari. Vet du hvor viktig lesing er for barn? Ja, Ole. Jeg tror lesing hjelper barn å lære mye. Barn som leser, lærer nye ord hver dag. De får også bedre fantasi gjennom bøker. Jeg husker da jeg var liten, leste mamma mye for meg. Det var alltid hyggelig å sitte sammen med henne og lese. Jeg elsker også å lese barnebøker fra Norge. Barna våre liker eventyr fra Asbjørnsen og Moe. Ja, de eventyrene er spennende for både store og små. Synes du vi bør lese mer sammen som familie? Det tror jeg er lurt, kanskje en halvtime hver kveld. Da kan vi lage koselig stemning med te og puter.
Barn lærer også om følelser gjennom historier. De kan forstå andre mennesker og drømmer bedre. Lærer de også om Norge i bøkene, tror du? Ja, de lærer om norske byer og steder. Vår eldste sønn liker å lese om Oslo og Bergen. Jeg tror hun drømmer om å reise dit en dag. Bøker åpner en hel verden for barn. Det er som å reise uten å dra noen steder. Hva syns du er en god bok for barn, Ole? Jeg synes boken om Karsten og Petra er veldig fin. Barna ler mye når vi leser den sammen. Kanskje vi kan la barna velge bøker selv også. Da blir de mer interessert i å lese. God idé. Skal vi bruke biblioteket mer? De har mange barnebøker å låne. Ja, det er gratis og hyggelig å besøke biblioteket. Vi kan gå dit på lørdag, hva synes du? Det høres ut som en fin familietur, Kari. Da får barna våre leselyst og gode minner. Jeg gleder meg allerede til å lese sammen i kveld. Hei, Kari! Jeg ser du har fått solcellepaneler på taket. Hei, Ola. Ja, de ble installert denne uken. Så spennende. Var det vanskelig å få dem satt opp? Nei, det gikk ganske raskt. Firmaet gjorde alt på 2 dager. Det var effektivt. Hvorfor bestemte du deg for solceller? Jeg vil spare strøm og hjelpe miljøet. Det er et godt valg. Har du fått noen regning ennå? Ikke ennå, men jeg tror strømregningen blir lavere. Hvor mye tror du at du vil spare hver måned? Kanskje 500 kroner hvis det er mye sol. Det høres ut som en smart investering. Ja, og huset mitt er ofte i solen her i Trondheim. Har du hatt noen problemer med installasjonen? Nei, alt fungerte bra, de var veldig profesjonelle. Kan du bruke strøm fra solcellene direkte? Ja, jeg kan bruke strømmen til husholdningen. Overskuddet selges tilbake til strømnettet. Spennende. Kanskje jeg burde vurdere solceller også. Det anbefaler jeg, det føles bra å bruke ren energi. Hva med vinteren, får du nok sol da? Mindre, men systemet fungerer litt om vinteren også. Har du fått støtte fra kommunen for solcellene? Ja, jeg fikk litt støtte fra Trondheim kommune. Det er flott. Gjør naboene dine det samme? Noen har solceller, men ikke alle er interesserte ennå. Hvordan visste du hvilket firma du burde velge? Jeg spurte venner og leste omtaler på nettet. Jeg må si det ser moderne og fint ut på taket ditt. Takk, Ola. Jeg er fornøyd med hvordan det ble. Hva med vedlikehold? Er det mye jobb? Nei, man må bare vaske panelene noen ganger i året. Det høres ganske lettvint ut. Ja, det er enkelt. Vil du se systemet nærmere? Gjerne. Takk for at du forklarer, Kari.